Ja, velkommen til dagens videoblogg. I dag er det den 16. desember 2011. Det blåser ute, jeg sitter her på musikk, Facebooken er på, og jeg har ikke noe å gjøre på. Nei, hallo! Hallo, Kasper! Kristoffer Ivar Valkve, ja, det velkommen! Idol Kristoffer, kan du kalle meg her etter? God dagen! Hei! Idol? Ja. Og jeg på Idol fikk jeg meg egen ko. Gjorde du det, ja? Ja. Og så er jeg blitt så steila. Ja. Så er det. Ja. Jeg synger så mye i det siste, skjønner jeg. Ja, men altså, hvor gjeng på skole for tida? Jeg på skole. Jo, du så det på høgskolen, på forkurs. Nei, jeg bare svar sjekka dame. Er det? Ja. Sjekka dame hva da? Ja, jeg setter i kantina. Og så er jeg på Oskar Sylt og jobber litt der. Jobber, ja. Ja. Drikker brus? Ja, drikker battery. For det er veldig bra sangstemmen min, for du vet jo at du vet jo at gitaren min er nesten som kjæresten min nå. Og jeg ligger med nesten gitaren hver natt. Du ligger med gitaren? Jeg ligger med gitaren. Ja. Og så stemmer jeg da, av og til. Og det er så bra. Det er så bra, for jeg føler liksom at hjemme på gode øyne, så er det så ikke jantelov og sånn. Jeg tenker at jeg kan ikke glemme gitaren med deg, og stemme når jeg vil. Og det er helt greit. Bjørn Atle, han lager en datamaskin, så ringer jeg på gitaren min, og heter Idolkrist Data. Den er veldig kul. Ja. Så jobber litt her og der, da, kan du si. Men Idol, du var noe på Idol, du. Så du på TV, stemte på deg? Jo, ja, hvor mye stemte da? Jeg vil ikke si. Nei, det er helt greit. 100 ganger. Ja. Likte du sveisen jeg fikk med? Litt, jeg henger litt etter nordene. Ja. Og veldig fornøyd med det. Ok, du rakk ut av finalen, ja. Ja, jeg rakk ut av finalen. Jeg stod sang, og så hadde jeg handa bak der. Mm. Og så lurer jeg på, når jeg sang, så gjorde jeg sang med sånne ting her. Gjorde du, ja. Jeg tror jeg tappte på å stemme på det, altså. Det er typisk, men jeg gjør sånne rare ting. Det er så typisk, Kristoffer. Ja. Idolkrist, det er altså jeg liker helst å kalle meg. Men nå er du på sånn videoblogg, da. Er det, ja. Hallo, ja. Hallo. Så nå blir du kanskje kjent, enda mer kjent enn du var Idol, for dette her er veldig mange seere her. Ja. Ja. For jeg liker egentlig mye PR. Ja. Foran en annen Bjørn Atle. Ja. Utrolig god, til å lage datating. Ja. Så han lager en webside. Han hadde besøkt deg for et par dager siden. Hadde du? Ja. Han sa det han før her borte, tusen. Ja. Han kom opp, han var så veldig på det, og han tok så mye på dataen sin. Jeg vet ikke hva det betyr. Men Edel da. Ja, Edel datan. Edel, AMD4, ja. Nei altså, hva har du spurt om igjen? Nei, jeg spurte ikke om noe. Nei, det er helt greit. Men, jeg prøvde bare å si at nå skal jeg fortsette å videoblogge. Ja, men du skal ha kjempekult. Og så, hva hyggelig at du skal vinne. Stem på meg. Jeg skal stemme på deg neste gang. Ja, men altså, jeg skal vinne X-faktor. Det er jo ikke sant da. Ja. Jeg kommer til å vinne, for at, jeg har jo sagt at musikk er en dama min, så jeg kommer uansett å vinne noe. Før. Nok! Om kanskje jeg vinner en damehjerte, så er jeg fornøyd. For jeg har tås idolfolk, så det blir jeg kalt med. Men du, nå er ferdig. Hyggelig, kjekk å kjøre. Ja. Ta med deg kåren. Kaffe. Ja, det er jo Kasper og Kristoffer. Ja. Ja. Hjertet rundt. Ja. Nei. Det var en god idé. Det kunne vært en god idé. Ja. Men greit, snakkes Kasper. Snakkes. Ha det. Ja, da fikk jeg et uventet besøk til Kristoffer. Det var veldig hyggelig. Da slipper jeg å blogge om noe mer i dag. Takk for meg.